Velkommen til ukens WebTV og dagens markedsrapport for Investec mandag 20. mars. Vi har hatt en turbulent periode på børsene, og vi skal i dag se på det tekniske bildet for Oslo Børs i tillegg til Akastor som gikk inn i modellporteføljen. Vi skal også se på Stockholmsbørsen og København Fondsbørs, men aller først så starter vi med det amerikanske markedet og S&P 500. Og det ble en negativ utvikling i markedet for S&P 500 på fredag. Indeksen endte på 3917 poeng, noe som en nedgang på 1,1%. For ukesmeldet viste indeksen oppgang på 1,4%. Stockholmsbørsen ligger i en fallende trend på mellomlang sikt, og det viser at det en negativ utvikling blant investorene. Indeksen har støtte ved ca. 3790 poeng og motstand rundt 4180 poeng. Dette blir viktig nivåer å følge med på. Indeksen er samlet sett teknisk svak negativ på middelslang sikt. La oss da gå til fredagens sending, hvor daglig leder Christian Harto skal se på det tekniske bildet for Oslo Børs og Akastor som gikk inn i modellporteføljen. Og det har ikke vært lett de siste dagene nå. Man har fått en ganske kraftig korreksjon her de siste uken. Akkurat i går så endte børsen omtrent helt flatt. Og det var jo fint, fordi at det er en støtte på 1153 som ligger her nede. Hadde børsen brutt igjennom den støtten, så hadde vi nok nedgradert den til svak selv. Vi ser nå at det er støtte her da, på som sagt 1153, litt av en motstand på 1165. På kort sikt kan vi ta en kjapp titt også. Her ser det jo litt annerledes ut. Vi har falt fra toppnivå på 12,56, og det er omtrent en 10% opp dit igjen. Da tenkte jeg vi også kunne titte litt på den optimismeindikatoren vår, Hausindeksen. Dere ser at den har falt en del. Vi trykker på den og går inn og ser hva som har skjedd. Og da ser vi at spesielt Hausindeksen på kort sikt har reagert mye tilbake. Vi kan ta en titt på det her. Toppnivået var oppe på 69%, altså det vil si at 69% av aksjene på kort sikt ga et kjøpsignal. Nå er vi nede i en 34% på kort sikt, så det er vanskeligere å finne aksjer som ser gode ut i det kortsiktige bildet. På mellomlang sikt så har det også vært en liten korreksjon, men der ligger man fortsatt over 50% med positive aksjer. Så vi får se hvordan dette her utvikler seg. Jeg fikk beskjed om at børsen har spådd opp pluss 0,7%, så det ser ut som det blir en bra start, i hvert fall på dagen. Raskt innom innsidehandelen også. Det har vært en del, så nå er de fleste selskapene ferdige med å rapportere årsresultater. Så de som har sittet på gjerdet, de har jo muligheten til å handle igjen. Det har vært en del aktivitet. Og siste måned så har det vært 156 handler, og med en kjøpsgrad på 80%. Så innsiderne er fortsatt veldig optimister. Vi kan begynne med Akastor. Her har vi jo da en aksje som ligger i en stigende trend. Den lå også inne i et rektangel som ble brutt opp her. Den har ikke tatt ut dette kursmålet, som er toppen av den grønne pilen. En litt sånn tidligere forskning som vi har gjort for en del år tilbake, så vi at når vi et brudd på rektangelformasjon, så vi at 7 av 10 tok ut dette objektivet innenfor formasjonslengden. Så hvis en formasjon bruker et år da, på å utvikle seg, så ser vi at 7 av 10 ganger så tok aksjen og tok ut dette objektivet som kom på det bruddet her. Det har den ikke gjort, og det er støtte 6% under dagens kurs, og det er motstand 18% over, så det er jo et bra risk-reward-nivå da. Kortere ned til støtte enn det er opp til motstand. Så den går inn i porteføljen. Det var det tekniske bildet for Oslo Børs og Akastor, og det ble en positiv utvikling for Akastor på fredag. Aksjen steg med 0,35%. Så godt gikk det ikke for Oslo Børs, som hadde en nedgang. Hovedindeksen endte på 1153 poeng, noe som en nedgang på 0,6%. For ukesmeldet viste indeksen en nedgang på 5,5%. Går vi videre og ser på København Fondsbørs, så ble det en negativ utvikling der på fredag. OMX Copenhagen 25 endte på 1916 poeng, noe som en nedgang på 0,8%. Indeksen har ikke vært lavere siden 31. januar. For ukens møte viste indeksen nedgang på 2,2%.
København Fondsbørs har brutt den stigende trenden. Indeksen har motstand rundt 2000 poeng, og støtte finner vi ved 1970 poeng. Vi skal helst få brudd over 2000 poeng for å få noen positive signaler. København Fondsbørs svagt positiv på middels lang sikt. Går vi videre og ser på Stockholmsbørsen, så ble det en negativ utvikling også her på fredag. Stockholmsbørsen endte på 797 poeng, noe som en nedgang på 1,8%. Indeksen har ikke vært lavere siden 2. januar, og for ukesmålet viste indeksen en nedgang på 4,3%. Stockholmsbørsen har brutt den stigende trenden og gitt et salgssignal fra en hodeskulleformasjon. Den har også brutt et støttenivå på 826 poeng. Dette nå et motstand, og vi skal helst få indeksen over dette nivået før vi får et positivt signal. Støtte finner vi ved 733 poeng. Stockholmsbørsen samlet sett teknisk nøytral på middelslang sikt. Investec spesialisert på forskning innenfor behavioral finance og kvantitative aksjeanalyser. Forskningen støttet av Norges forskningsråd, og resultatene finner du i våre analyser og i flere av våre rapporter. De viser at de kvantitative analysene gir gode resultater og et nyttig verktøy for investeringsbeslutninger. Ønsker du å lære mer om Investecs analyser eller strategier, anbefaler jeg også våre øvrige webinarer. Du finner disse på investec.com under marked og menyen opplæring. Da runder vi av for denne gang. Mitt navn Espen Grønstad. På gjensyn.